Latter. Du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor. Kjøp på det før. Gult regn i Kina. Hei! Arr! It's driving me nuts. Hei! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hei! Arr! 10 fullmodne ananaser. Hyggelig lag. Hei! Radioresepsjons vitsespalte. Juan kommer opp til den meksikanske grensen på sykkelen sin. Han har 2 store poser over skuldrene. Vakten stopper ham og sier grensevakten. Hva det I posene? Sand, svarer Juan. Morsomst I begynnelsen, denne vissen. Sand, sier Juan, og så skjer det. Hva skjer? Vakten sier, vi får nå se på det, gå av sykkelen. Vakten holder tilbake Juan over natten og får sanden analysert, bare for å oppdage at det ikke noe annet enn sand I posene. Han frigjør Juan når han krysser grensen. En uke senere skjer det samme. Vakten spør, hva det I posene? Sand, sier Juan. Gøy. Det blir ikke morsommere, for så du vet det. Kan du ikke gjøre det, ta den runden flere ganger, for jeg synes det gøy når du sier Juan, sier han. Ja, vakten gjør en grundig undersøkelse og oppdager at posene inneholder ingenting annet enn sand. Han gir sand til? Tilbake. Vær så snill og ti stille når jeg leser vits. Og gir oppdager... Jeg håper det kommer en runde til. For... Ikke slå utstyret. Jeg var meningen å slå deg på en måte. Ikke slå utstyret. Slå utstyret. Ok. Nå ble det en sånn rar lyd. De har I hvert fall helt ordentlig selv. Oppdager at posene inneholder ingenting annet enn sand. Han gir sand tilbake til Juan, og Juan krysser grensen på sykkelen sin. Denne sekvensen av hendelser gjentas hver dag I 3 år. Til slutt dukker ikke Juan opp en dag, og vakten treffer på han på en pub I Mexico. Hei, kompis, sier vakten. Jeg vet du smugler noe. Du driver meg til vanvidd. Det alt jeg tenker på for tiden. Bare mellom meg og deg. Hva det egentlig du smugler, Juan? Juan tar en slurk øl og sier, sykler. Sykt. Oh, ja, fy fy. Den kunne endt med en gåte at vi skulle gjette hva var han smugler. Det kunne endt med en gåte. Det kunne endt med en gåte. Det burde det ha gjort. Dette radioresepsjonen på P3. Ja, nå tar jeg en. Ja, ta en justen. Det er også, dette fra, fra Arvid Rattelås igjen. Ja, herregud, Arvid. Ja, han finner veldig gode her. Jeg har også funnet, det den engelske? Nei, det ikke engelske. Det bare litt grov hvis jeg skal bytte ut det stygge ordet med å ligge sammen I stedet for. Ja, gjør det. Seks pasienter sitter på mentalsykehus og småprater. En sofil, en sadist, en morder, en nekrofil, en pyroman og en masochist. Av en eller annen grunn snakker de om katter. Hva skal man snakke om liksom, på mentalsykehus? Ja. Den sofile sier, jeg har det, la oss få tak I en katt, og så ligger vi med den. Ja. Hva sofile for noe? Det man liker dyr da. Ja. Oh, ja, okay. Sofile. Ja, zoologisk hage. Zoologisk hage. Han sier I hvert fall det. La oss få tak I en katt, og så ligger vi med den. Og så sier sadisten, ja, vi ligger med den, og så torturerer vi den. Ja. Og så kommer morderen og sitter inn, ja, la oss ligge med den, torturere den, og så drepe den. Det forutsigbart dette her. Nei, det ikke det. Nei, kommer en liten tidspunkt. Jeg klarer ikke å se hva som kommer den. Nei, morderen skyter inn, ja, det tok jeg. Dreper den til slutt, ja. Så sier den nekrofile, perfekt, la oss ligge med den, torturere den, drepe den, og så ligge med den på nytt. Ja. Og da kommer en pyroman inn og sier med sin replikk, ja, vet du hva, la oss ligge med den, torturere den, drepe den, ligge med den på nytt, og så sette fyr på den. Ja. Etter en liten pause så snur de fem seg mot masochisten og spør, du, har ikke du noe vi sier her, eller? Og da sier masochisten, miau. Tusen takk. Jeg så den ikke komme. Den var veldig gøy, bra, Arvid. Den var gøy. Ja, det var skikkelig bra. Det var så bra at jeg bytte ut det der pulet med. Jeg trengte pulet. Det så gøy. Ja, den var gøy. Jeg prøver å le ekte for å gi min humør til Arvid. Ja. Radioresepsjonen på P3. Det var en jente fra landet som skulle gå på skole I Oslo, men hun syntes hun hadde så lang vei fra der hun bodde til skolen. Hun skrev derfor hjem og ba om penger til å kjøpe seg sykkel. Og det fikk hun. Men I mellomtiden hadde hun forelsket seg I en liten grå katt, så hun kjøpte den I stedet for sykkel. Altså forelsket seg, eller bare... Altså, nei, altså det sånn der, å, jeg bare forelsket meg den kjolen. Ja, ok, jeg må bare ha den. Det viste seg at katten var syk, og etter en stund begynte den å miste hårene. Jenta skrev derfor... Hårene? Ja, hårene, eller hårene. Eller håret. Håret til katten. Altså, det ikke bare... Du ser så syk ut på håret. Ja. Det rart, ok, det hårene da. Hårene til katten. Jenta skrev derfor brev hjem. Pussekatten min mister hårene. Hva skal jeg gjøre? Da kom det brev hjemmefra hvor det stod
Selg sykkelen. Selg sykkelen. Og det et godt tips fra mor og far hvis pussekatten til datteren din begynner å miste hårene. Den ikke gæren. Jeg synes de burde nesten få t-skjortet hvis det to, da. Ja. Dette radioresepsjonen på P3. På jenta skulle ha typen på overnatting. Dere kjenner det vel igjen. Ja. Hun advarte han om at hun delte rom med broren sin, og at han lå nederst i køyesenga. Ikke noe problem, sier typen. Hvis du vil bytte stilling, sier du bare salat, og hvis du vil at jeg skal kjøre på, sier du tomat. Så startet de, og hun sier salat. Er de, ligger de i overkøya? Unnskyld meg. Bare geografien her. De ligger i overkøya. Ja. Og så ligger broren hennes ligger i underkøya. I underkøya. Ja. Så starter de, og hun sier salat. Hva skjedde da? Salat. Da bytter de stilling. Salat. Tomat. Tomat! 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 Hva skjedde når vi sa tomat igjen? Da kjører han på. Han kjører på? Han kjører på. Okay. Plutselig hører de fra senga under, kan dere gi faen i å lage smørbrød der oppe? Dere søler majones på meg for svarte! Åh, æsj, ja, det var... Det... Radioresepsjonen på P3. En skuespiller har fått vanskeligheter med å huske tekst i det siste. Altså, vi vil ikke navngi hvem dette er, men teatersjefen visste råd og sa. Nå har jeg funnet den perfekte rollen til deg. Det eneste du skal gjøre er å holde en rose i hånden, lukte på den og si «Det er som å kjenne duften av min elskede». Det er som å kjenne duften av min elskede. Jo, premieren kom, og skuespilleren går inn og sier sin replikk, hvorpå publikum brøler av latter, og teppet går ned. Teatersjefen kommer løpende og skriker til skuespilleren, «Har du tenkt å få meg arrestert, eller?» «Hva er det nå?» sier skuespilleren. «Jeg husket av hele replikken.» «Ja visst!» skrek teatersjefen, «men du glemte rosen!» Ja, fy søren, det vokser på deg. Ja, ja, det vokser på meg. Vokser. Ja, det var bare replikken. Det var... Det er som å kjenne duften av min elskede. Ah, den vokser på deg. Jeg er usikker på en fortok. Tenk på det i helgen. Tenk litt på det i helgen. Nei, vær så snill. Er det jo langhelg? Ja, ja, men det er derfor du skal tenke på det i helgen, for da må du i hvert fall finne ut av det. Jeg ser for det duften av min... Ikke ødelegg det for andre som sitter der ute og koser seg med og godter seg med at de har skjønt det. Det jeg alltid pleier å si er, hvis jeg og Bjørte ikke skjønner den, ja, da er det sannsynligvis noen der ute som ikke skjønner den også. Hvis du legger godvilja til, så skjønner du den ganske fort. Det er som fort, duften av min elskede. Ja. Du kommer ut, holder en rose i hånda. Ja. Og så sier du, det er som å kjenne duften av min elskede, men så glemmer du rosen. Hvorfor ler alle i publikum? Alle lukter på hånda seg, liksom. Ja, alle i publikum lå jo. Å ja, lukter på hånda seg. Ja, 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 ja. Trenger ikke å være Albert Einstein. Nei, nei, tydeligvis ikke. Eller Alfred Schweinstein. Ja, det er riktig. Dette er radioresepsjonen på P3. En amerikaner, en australiener, som man kaller det. Rart. Det er greit. Og en russer sitter i en bar og drikker. Alle heter Bill. Det er litt morsomt. Ja, spesielt. Amerikaneren vil tøffe seg og tar de andre med utenfor. Han hiver en mynt opp i lufta. For det er ikke en gammel Tele2-reklame dette her. Bill, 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 smig, small, Bill, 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 er det sånn? Ja, det ble jo det nå da. Du nevnte Tele2 og ble en slags reklame, radioreklame for det. Ja, ja, men herregud. Ja, nei, det er ikke det det her. Amerikaneren vil tøffe seg og ta med de andre utenfor. Han hiver en mynt opp i lufta, tar fram pistolen og skyter hull i den. Etterpå utbytter han «My name is Bill, Buffalo Bill». Australieneren, som jeg fortsetter å kalle det, for jeg synes det er ordentlig å si det, vil ikke være noe dårligere, så han setter frem en flaske øl på bardisken. Han tar boomerangen sin og kaster den. Boomerangen tar en runde rundt i baren, slår av korken på ølflaska og returnerer til han. Ja, for de bruker bare våpen fra sine respektive hjemland. Det er liksom det skal bli en liten tvist på slutten her nå, da. Ja, okay. Men han sier da i hvert fall «My name is Bill, Kangaroo Bill», sier han. Russeren kikker usikkert rundt seg før han drar ned buksa. Der henger det to peniser. Oh, yes. Russeren sier «My name is Bill, Chernobyl». Kanon, vits! Kanon, vits! Vet du hva? Fy søren. Kosta Nova, du får en t-skjorte. Radioresepsjonen på P3. Det var en gang en liten gutt som løp opp til moren sin og spurte «Mamma, hvorfor heter jeg Fjær?» Jo, gutten min... Fjær? Fjær, ja. Jo, gutten min, det er fordi da du var baby, så falt det en fjær på hodet ditt. Ja, så flott da. Dagen etter kom lillesøsteren opp til moren og spurte, «Mamma, hvorfor heter jeg Blad?» Jo, jenta mi, det er fordi da du var baby, så falt et blad på hodet ditt. Og nå skal vi vel ned i underbuksa. Ja. Hvorfor heter jeg Køm? Er det noe sånt? Ja, det var det. Det tenker dere. Okay. Og det er helt det minste motstandsvei, som heter. Ja.
Dagen etter kom den minste gutten i familien opp til moren sin og sier: Verst. Stein, det må være stein. Nei, intermesso, intermesso humor. Ja, morsomt, det noen som har hørt. Ja, men da... Så sier moren: Vær stille, er du snill, kjøl i skap. Jeg har aldri hørt den før. Morsomt, det noen som har hørt. Det var en gøy alder. Dette er radioresepsjonen på P3. Så var det engelskmannen som var på rundreise i Setesdalen. Han tok et stopp på en kafé og spurte kassa: Do you have a beer? Så kom det fra kassa: Oh yo, me heve tytte beer, bringe beer, blå beer, jordbeer. Er det vitsen din? Ja, det kom jo fra vitsen ferdig. Det var kjempegøy. Den har vi ikke hatt før, nei. Kan du ta den? En gang til, vær så snill. Mener du det? Ja, ta den en gang til. Det er ikke lov å le, jeg skal fortelle den som en ekte forteller. Som en storyteller, så sa han en kroge. Og så var det engelskmannen som var på rundreise i Tetesdalen. Han hukket opp på en kafé og spurte i kassa: Do you have a beer? Så kommer det fra kassa: Oh yo, me heve tytte beer. Bringe bir, blå bir, jordbir. Det er absolutt lamo. Man kan ta en hvilken som helst vits, så det vil være bedre. Du behersker ikke setestadsdialekten, det er ikke tvil om. Ja, det er ikke tvil om. Det er lykkelig å behersker. Radioresepsjonen på P3. Her om dagen sendte jeg ved en feiltagelse bilde av penisen min til alle i adresseboka mi. Det kostet meg en liten formue i frimerker. Dette er kanskje fra 70-tallet, ikke sant? Ja, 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 ja. For da hadde man jo ikke mobiltelefon og sånt. Så men liksom, man tenker at det skal være noe som har skjedd feil, men ja, ja, man har jo virkelig gått inn for å sende penisen sin rundt i alle. Men det betyr ikke nødvendigvis at den var så veldig svær og tung, da. Det er bare fordi at han har sendt den rundt til så mange, ikke sant? At ikke det betyr? Det er et bilde av penisen, er det ikke det? Stopp, Tore. Hva er det Bjørte trodde nå? Jeg trodde han sendt penisen sin rundt, altså i en konflutt. Åja, det er bildet sånn, ja. Ja, nå skjønte jeg, ja. Nei, for jeg tenkte, jeg kom for sånn sms-bilde, og så sendte han og sånn, og så tenkte jeg, ja, det er bildet sånn i posten. Ja, herregud. For jeg tror det også understrekes relativt tidlig i vitsen her, at jeg kan ta den en gang til, for deg, Bjørte. Har du hørt leksi, kanskje? Jeg tar den en gang til. Her om dagen sendte jeg ved en feiltagelse bildet av penisen min til alle i adresseboka mi. Og så tar jeg punchlinen. Ja. Det kostet meg en liten formue i frimerker. Kan du fortelle den sånn som Bjarte da har hørt den? Her om dagen sendte jeg med en feiltagelse penisen min til alle i adresseboka mi. Det kostet meg en liten formue i frimerker. Hvorfor er det en vits? Jeg synes det var gøy. Ja, det var gøy, men på en annen måte. Ja, på en annen måte. Fordi det var feiltagelse. Ja. La meg ta en til her da. Dette er radioresepsjonen på P3. Får jeg bare lese den sånn som det står. Jeg er ikke innmari stiv, hvis det er lov å si, i svensk, men jeg skal prøve likevel. Susanne var i sen 30-års alder og fortfarande ugift. Nei, det er ikke stiv. Det går kjempebra, men du er ikke stiv. Det er ikke stiv. Du er ganske slapp i svensk. Men ta det fra begynnelsen, Tore. Susanne var i sen 30-års alder og fortfarande ugift. Jeg visste ikke at jeg var så dårlig. Men hun hadde liksom bare svårt at treffe menn, eller svært. Svårt. Svårt at treffe menn. De menn hun mot formøden treffede, visade seg at være skitstøvler. Til slutt så bestemte hun sig. Sig? Ja, men herregud, det må jo få bare ta det sånn. Sier du meg? Vi kan ikke. Nei. For det er en ganske lang historie. Man må liksom, ok. Ja. Kan du få begynnelsen av? Nei. Hun vil møte menn. Vanskelig til å møte menn. Ja, sluttet helt. Susanna. Til slutt så bestemte hun sig for at sette inn en annons i tidningen. Hun skrev: Søker en mann som ikke kommer at slå meg, som ikke kommer at lämna meg, og som er bra i sengen. Flere dager gikk, og hun hadde ikke fått noe svar på annonsen. En dag når hun var nære i kjelleren og tvettet det, knekket det på døren. Hun gikk opp og åpnet det, og der satt en mann i rullestol. Mann? Det står mann. Nei, det står faktisk mann, men det var der jeg blandet der og mann. Sitter en mann i rullestol? Ja. Hun gikk opp og åpnet døren, og der satt en mann i rullestol, og som verket at hun hadde armer eller ben. Kan jeg hjelpe deg, frågade hun. I am the man of your dreams, sa han. Hun ble riktig forvånet. Hva? Jeg har lest av din annons i tidningen, og jeg er den perfekte mannen. Jeg kan ikke slå deg ettersom jeg ikke har noen armer. Jeg kan ikke lemne deg ettersom jeg ikke har noen ben. Men er du bra i sengen da, frågade hun.
Hur tror du jag knackade på dörren? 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 Det är en av de bästa vitsarna vi har haft någon gång. Jag är helt enig. Ja, det är helt enig. Bilden är så gott. Det bästa från radioreceptionen på P3.